Takk for hyggelig introduksjon og invitasjon til å holde innlegg på denne konferansen. Jeg skal si noe om tiltak. Hva sier forskning om tiltak for å redusere frafall i videregående skole? Titlen min har tidlig innsats som stikkord. Og mitt foredrag, jeg skal ta utgangspunkt i første delen av mitt innlegg i en rapport som jeg tidligere skrevet på NOVA, der Anders Bakken arbeider nå, som jeg også har forsket ved. Da skal jeg si noe om språksimulans og læringslyst, som var titlen av denne NOVA-rapporten, som var et kunnskapsoversikt, som har sett på hva forskning sier om tiltak for å redusere frafall fra et livsløpsperspektiv. Vekten ligger her på tidlig innsats, og vi har sett på hele prosessen. Jeg skal si noe om bakgrunnen av det prosjektet, om risikogruppe, hvem er de som har høyest risiko for å falle fra senere, men også si noe om de komplekse årsaksmekanismer som ligger bak frafall fra et livsløpsperspektiv. Og så skal jeg si noe kort om hva har vi funnet om tiltak mot frafall i videregående opplæring i ulike faser. I andre delen av mitt innlegg skal jeg ta utgangspunkt i min nåværende arbeid som forsker ved seksjon for velferdstjenesten ved Nasjonal kunnskapssenter for helsetjenesten. Den nye seksjonen for velferdstjenesten ble nyopprettet i 2011, og vi forskere oppsummerer systematisk forskning om effekt av tiltak i ulike områder, blant annet barnevern, kriminalomsorgen, politiarbeid, integrering, boligsosialt arbeid, men også utdanning, som ikke direkte innenfor det mandatet, men vi har samtidig lokalisert hovedsekretariat for The Campbell Collaboration, et internasjonalt forskningsnettverk som systematisk oppsummerer studie om effekt av tiltak. Og da skal jeg presentere to eksemplarer på systematiske oversikter som oppsummerer studier om effekt på frafall i videregående opplæring internasjonalt og effekt på skulk i barne- og ungdomsskoleårene. Og jeg skal gi også dere veiledning hvor dere kan finne mer informasjon om dette. For eksempel gå innom The Campbell Library, hvor dere finner flere store systematiske oversikter, og også såkalte user-friendly abstracts, også kontekstualiserte sammentrakt på norsk for deres arbeid. For det første skal jeg jo si noe om prosjektet Språkstimulans og læringslyst, som var hovedtitlen. Det var et FoU-prosjekt på oppdrag fra kommunesektorens interesse- og arbeidsgiverorganisasjon KS. Utgangspunkt var stortingsmelding nummer 16, og ingen står i ingen tidlig innsats for livslang læring. Spørsmål som vi siktet på å svare var, hva kan vi ut fra forskningen lære om betydning av tidlig innsats og tiltak gjennom barne- og ungdomsskoleårene for å redusere frafall i videregående opplæring. Så vi har ikke bare sett på selve videregående opplæring, vi tar det som en prosess fra et livsløpsperspektiv. Fordi vi argumenterer for at i mange tilfeller er frafall bare en sluttpunkt av en prosess som starter mye lengre før en begynner i videregående. Og formålet med den rapporten var å sammenfatte, analysere og vurdere forskning om tiltak i ulike faser. Den rapporten er fortsatt tilgjengelig på nettet, som dere kan laste ned når dere går på hjemmesiden til NOVA. Ettersom problemstillingen var såpass bred, hadde vi en del utfordringer å avgrense problemstillingen.
Men vi fokuserte på frafall i Norge og tiltak etter reform 94. Men vi inkluderte også oversiktsstudier i nordiske land og engelsktalende land i USA, hvor de har større, en større tradisjon for effektstudier, som også kan redusere eventuelle skjevheter. Men vi har samtidig sett på evaluering av større satsinger og enkelttiltak i Norge. For eksempel er det en satsing en gjorde om for lesing. Vårt søkestrategi var at vi gjorde et omfattende søk i både internasjonale og nordiske databaser fra de siste 20 årene. Og så lette vi etter forskning relatert til søkeord knyttet til frafall og prevensjon eller intervensjon. For eksempel school dropout, school leaving og prevention og intervention. Og så supplerte vi søket gjennom snøballmetoden. I tillegg gjorde vi internettsøk på hjemmesiden til relevante forskningsinstitutter, noen om metodikken i studien. Men det var også en utfordring som vi pekte på i stad, fordi problemstillingen var såpass bredt. Og utfordringen gjaldt også ulike typer studier, også studiekvalitet. I forhold til effektstudier, hvis man ser på effektstudier, det er de som på en måte sammenligner en tiltaksgruppe med en kontrollgruppe. Men så ser vi jo at andre land har en lengre tradisjon for denne type studier, og resultatene derfra kan ikke uten videre overføres til Norge. Så det var en utfordring å finne metodisk elaborerte studier om effektive tiltak. Men samtidig kunne vi jo finne, fant vi kortvarige evalueringer av strategiplaner eller enkelte tiltak. Men mange av disse evalueringer, de evaluerer tiltak underveis, såkalte prosessevalueringer, eller kort tid etter implementeringen blir avsluttet. Så det er viktig med senere målinger for å kunne si om tiltaket virkelig har en effekt som er lengre varig. Og også et spørsmål som var veldig viktig å tenke på er om virkningen av tiltak utelukkende kunne tilbakeføres til selve det innholdet av tiltak. Ofte var det vanskelig å kontrollere for andre forhold relatert til tiltakene, hvis for eksempel kontrollgruppe og tiltaksgruppe er ikke helt sammenlignbar. Så vi snakker da om seleksjonseffekt, også når det gjelder utvalg av elevene, sammensetning av foreldrene. Når det gjelder risikogruppe, vet vi, som også ganske en stor del av forskning som blir gjort ved NIFU, fant at det er noen grupper som har høyere risiko for ikke gjennomføre. Den største risikogruppen er vel elever med svake grunnskolekarakterer. Vi vet at svake skoleprestasjoner er egentlig den viktigste direkte årsaken for at elevene ikke gjennomfører. Men samtidig er det også andre faktorer som spiller inn. For eksempel elever med lavt utdannede foreldre har høyere risiko til å havne til å ikke gjennomføre. Gutter er også litt mer utsatt. Minoritetsspråklige elever med svake norskferdigheter og yrkesfagelever med svake grunnleggende ferdigheter. Men årsakene bak frafall er veldig kompleks, og det kan ses ut fra et livsløpsperspektiv. Og de årsakene de kan ofte knyttes til flere risikofaktorer. Det er ikke forgitt at minoritetsspråklige elever faller fra. Jeg skal faktisk gi et eksempel, fordi her snakker vi om veldig heterogen gruppe. Også forskning ved NOVA viser samtidig at det er ganske mange nettopp i denne gruppe som klarer seg over gjennomsnitt. Så det er ganske viktig å tenke på det. Så en objektivt sett er jo andelen som ikke gjennomfører videregående litt høyere blant minoritetsspråklige elever enn blant majoritetsspråklige. Men det er ganske viktig å tenke, altså det gjelder ulike grupper. Og nettopp denne gruppen er veldig heterogen. Altså det gjelder jo særlig minoritetsspråklige elever som ikke er født i Norge. Og da har vi på en måte problematikken med språk. Men hvis vi på en måte kontrollerer for
skoleprestasjoner, da reduseres den effekten den menneskesnesten helt ut. Minoritetsspråklig bakgrunn i seg selv fører ikke til lavere gjennomføringsandel. Heller en kombinasjon av denne faktoren sammen med andre. Og så det en stor heterogenitet i forhold til nasjonalitet, språk og kultur, som også gjelder holdning til utdanning. Og så det noen grupper som presterer over gjennomsnittlig bra, for eksempel vietnamesere. Der det ganske mange forskning Jon Lauglo ved NOVA har gjort, som har vist at det også mange noen grupper som klarer seg bedre enn andre. Så prestasjonsforskjeller, de kan knyttes både til kulturforskjeller, foreldres deltakelse i arbeidsmarkedet og i samfunnet, ressurser familien har. Og så henger også den høyere frafallsandelen blant minoritetsspråklige i hovedsak sammen med dårlige skoleprestasjoner, som ingen kan ha årsaker, for eksempel at dårligere språkmestring, etc. Jeg skal bare forklare denne figuren som gjelder årsaksmekanisme bak frafall i videregående skole. Som jeg nevnte i sted, er jo frafall og ikke gjennomføre videregående skole er et sluttpunkt av en, kan være et sluttpunkt av en lengre prosess som kan ligge i tidligere fase. For eksempel i barne- og ungdomsskole. Eller det er også mulig at noen av årsakene er allerede kunne tenkes å ligge i førskolealder, barnehagealder. Altså, som vi vet, ut fra forskning vet vi at lave, dårlige skoleprestasjoner er hovedårsak for å ikke gjennomføre. Som ofte faller sammen med lavt motivasjon, altså ikke mestre skolegang, som Anders Bakken var inne i. Og det lave skoleprestasjoner kan ingen ha henge sammen med familiebakgrunn. Vi vet at foreldrenes utdanningsnivå og foreldrenes holdninger til utdanning i seg selv har mye å si hvordan barn og unge klarer seg i skole. Som ingen på en måte kan påvirke selve motivasjon og mestring. Men samtidig vet vi også at språk og leseferdigheter har mye å si for barns senere læring. Vi vet at særlig vokabular i barnehagealder har mye å si hvordan barn leser senere. Tidligere gode leseferdigheter, det fremmer senere læring. Så de kommer inn i en positiv læringssirkel. Så lesing kan på en måte fremme også læring i andre fag. Så i denne kunnskapsoversikten har vi sett på forskningsstudier som er knyttet til ulike faser. Og denne kunnskapsoversikten var ikke meningen å gi en uttømmende oppsummering, fordi også problemstillingen er såpass bredt. Men jeg kan presentere noe på det mer generelle plan. Altså, tiltak i førskolealderen, de har jo som vanlig mål å fremme grunnleggende kognitive ferdigheter, særlig språkferdigheter, som ikke direkte kan knyttes til frafall i videregående skole, men på en måte i seg selv kan fremme leseferdigheter som ingen kan fremme andre ferdigheter, slik at elevene kommer inn i en positiv læringssirkel. Samtidig vet vi også at det foreligger en positiv sammenheng mellom det å ha gått i barnehage med høy kvalitet, med ulike typer stimulering, og et bredt sett av indikatorer for skolefaglig læring. For eksempel gode språkferdigheter, men også trivsel, engasjement, andre ferdigheter. Og så vet vi at det er en sammenheng mellom det å ha gått i barnehagen og vokabular er særlig interessant, fordi siden vokabular har vist seg å kunne predikere leseferdigheter på lengre sikt,
Så det finns faktiskt internationella studier som kunde predikera senare läsfärdigheter på grund av vokabulär. Det finns också effektstudier om extra språkträning för barnehagebarn med norsk som andraspråk, som möter ju dubbelt utfordringar. Men det är också viktigt att se på att flera språk i tidlig ålder kan vara som en extra resurs för dessa barn. Men det är viktigt att utveckla goda språk- och läsfärdigheter. Det är en viktig del av barns utveckling också i förhåll till trivsel. Och det har viktiga konsekvenser för vidare skolgång och deltagelse i samhällsliv. Det har blivit gjort en metaanalys senare. Min rapport blev publicerad i 2010, men jag tänkte att visa till en metaanalys om barns språk- och läsutveckling. Och det var Melby Levak med flera som har analyserat forskning över 30 år om tidlig och intensiv fokus på arbete med ljud och lydstruktur i talespråket i kombination med bokstavoblering. Och det ser ut till att vara avgörande för den fagliga utvecklingen för barn med dyslexi, som är på en måte en helt en annan typ av risikogrupp. Eller de barn som står i fara för att utveckla dyslexi. Tiltak i grundskolealder, särskilt i barneskolor, de omhandlar de lite mer brett och rättet med att främja grundläggande kognitiva färdigheter. För exempel läsfärdigheter, rena färdigheter. Men också affektiva faktorer som nettopp motivation och hållningar till skola och läring. Och dessa faktorer de vill kunna påverka genomföring av alltså vidaregående upplärning indirekt. I det de förebygger en negativ utveckling i upplärningsprocessen som ingen senare kan föra till frafall. Och här är det särskilt tilltag för bättre läsfärdighet och läsemotivation. Och det gäller både generella läsefrämjande tilltag men också tilltag för barn med speciella läsevansker. Och så det är särskilt behov för att styrka läsfärdighet och läselust också utöver den första läsupplärningen. Det betyder att barn klarar att läsa, men det är viktigt på en måte att främja lust att läsa och läsfärdighet också utöver det i andra fag, inte kun i norsk. På detta tidspunkt fann vi faktiskt relativt lite forskning om förebyggande tilltag mot frafall i ungdomsskolan. Men det är mycket på väg och Anders Backen var inne i detta. På Nova är det flera projekt som är nettopp rättet mot motivation och nettopp ungdomsskola. Men vi vet att lave karaktärer i ungdomsskolan och synkande motivation i nettopp denna fasen det påverkar om en genomför eller icke. Så det är viktigt med forskning om tilltag för förbättring av motivation och förebygging av skoletrötthet. Så det är viktigt med karriärvägledning som är ett viktigt element i kunskapslöftet. Och så att styrka karriärvägledarna och rådgivning, speciellt innanför ungdomstrin. Och utveckling av partnerskap för karriärvägledning. Och det inkluderar en räcka aktörer på olika nivåer på tvärs av sektorer så i samarbete med arbetsliv. Den sista fasen den omhandlar ju forskning om tilltag i själva fasen där vidaregående upplärning finns det. Och mer av den diskussion om handlar frafall i vidaregående som handlar om frafall bland yrkesfagelever. Och många av tilltagen är nettopp rättet mot denna gruppen. Men när vi har sett på litteraturen både nationalt och internationalt, är det nu en förhåll som på generellt nivå pekar sig positivt ut och det är tidlig identifiering i det första året av eleverna som är i fara för att utveckla problem som inte mästrar och så grundläggande färdigheter. Och det är viktigt med flexibla upplärningslöp och mer praxis för teorisvaga elever som så den också kan på en måte uppleva mästring. Och det är viktigt med tätt uppföljning och vägledning av elever som är i farozonen och samarbete med vidaregående skolor och arbetslivet.
Vi vet også at det viktig med å arbeide sammen med foreldrene. Det var også Anders Bakken inni at han pekte på at dagens ungdom stort sett har gode relasjoner til sine foreldrene. Og her ligger et potensial på en måte i forhold til tiltak. Og så er det for minoritetsspråklige elever med kort botid i Norge og dårlig språkkunnskap kunne være både tospråklig opplæring og særskilt norsk opplæring tenkes å gi en positiv effekt. Nå har jeg faktisk kommet til den andre delen av mitt innlegg, og så skal jeg på en måte snakke litt mer på overordnende nivå. Hvordan kan forskning informere praktikere og beslutningstakere for å bidra til å redusere frafall i videregående opplæring? Vi er i seksjon for velferdstjeneste, er vi i tråd med den visionen som vi har ved Kunnskapssenter for helsetjenesten, er at god kunnskap, god forskning bidrar til gode helsetjenesten. Og det kan vi også på en måte si i forhold til velferdstjenesten. Så vi er opptatt av å bidra med god forskning og kunnskap for gode tjenesten innenfor velferdsområdene. Samtidig nevnte jeg i sted at i vår seksjon for velferdstjenesten, der vi oppsummerer forskning i ulike feltene innenfor velferdstjenester, at det er The Campbell Collaboration som har sitt hovedkontor i vår seksjon. Hva er The Campbell Collaboration? Kanskje noen har hørt om det før. Det er et stort internasjonalt frivillig nettverk av akademikere fra hele verden, oppkalt etter Donald Campbell, som driver med å systematisk oppsummere forskning innen flere fagområder, blant annet sosial velferd, utdanning, kriminalomsorgen. Mission er helping people make well-informed decisions by preparing, maintaining and disseminating systematic reviews in education, crime and justice, social welfare and international development. Jeg skal senere presentere et konkret eksempel som på en måte har oppsummert internasjonal forskning om tiltak for å forebygge frafall. Hva er en systematisk kunnskapsoversikt? Jeg har jo presentert min rapport som jeg arbeidet med tidligere. Det var en kunnskapsoppsummering, men det kan ikke klassifiseres som en systematisk oversikt. En systematisk oversikt er basert på en veldig klart definert forskningsspørsmål. I begynnelsen veldig klart definert hvem er populasjonen, hva er intervensjonen vi skal lete etter, og hva er sammenligningsgruppe, og hva er relevante utfallsmål. Og en systematisk oversikt bruker systematiske og eksplisitte metoder for å identifisere, utvelge og kritisk vurdere, det er ganske viktig, relevant forskning, samt for å innsamle og analysere data fra studiene som er inkludert i selve oversikten. I noen tilfeller bruker man statistiske metoder, såkalte meta-analyser, for å analysere og oppsummere resultatene fra de inkluderte studiene. Og så har man på en måte på det samlet kunnskap har man større grunnlag for å ta beslutninger. Enn hvis man på en måte baserer beslutninger på enkelte studier som kan være utsatt for systematiske skjevheter. Så det er fordelen med en systematisk oversikt. Men det er viktig å bli glad over at en systematisk oversikt kan også inkludere studiene som kanskje på et visst nivå ikke kan direkte sammenlignes med. Altså, da har vi det som vi kaller eple- og pæreproblem. Hvis vi er interessert i kun epler, så kan vi ikke sammenslå eple og pære. Men hvis vi er interessert i fruktsalat, da kan det være lurt å på en måte oppsummere systematisk både inkludere studier som står for eple eller pære. Når vi lager en systematisk oversikt, det skulle jeg bare si noe kort om. Der står det et såkalt PICO-spørsmål i begynnelsen, at vi definerer hvem vi er interessert i. I forhold til frafall er vi interessert i elevene
i alder, for eksempel mellom 4 og 20 år, fordi vi er interessert i en større gruppe av elevene. Vi skal se på flere faser i opplæring. Intervention, da er vi interessert i alle mulige interventioner eller tiltak som kan redusere frafall senere. Comparison group, sammenligningsgruppe, det kan være elever som på en måte blir utsatt et annet sammenligningbart tiltak enn det som intervensjonsgruppe, eller som er på ventelist og får tiltaket senere. Også når det gjelder utfallsmål, er vi jo interessert i å se om frafallsandelen går ned i gjennomføringsgrad. Og så er det ganske viktig at vi søker systematisk etter litteratur i mange databaser og etter fast definerte søketermer, slik at vi også kan reprodusere søket senere, så kan vi oppdatere den oppsummerte kunnskapen som på en måte kan gi beslutningstakere, informere dem i beslutninger. Og så velger vi ut studiene i ulike trinn, at vi først for eksempel får tusenvis av treff, så leser vi gjennom titel og sammendrag og velger ut studiene som på en måte samsvarer med det spørsmålet som vi er interessert i. Og så etterpå vurderer vi også studiens metodiske kvalitet med hjelp av checkliste, fordi det er viktig å være klar over om studiene er, om det er systematisk skjevhet, om vi vet at selve tiltak har en effekt, eller om det er andre forhold som på en måte kan påvirke dette. Så henter man ut data og sammenstiller de, og på slutt blir da rapporten også fagfellevurdert. Og så er det også med oversiktene som blir produsert innenfor The Campbell-nettverk. Og så skal jeg nå snakke særlig om den første, som omhandler Dropout Prevention and Intervention Programs, Effect on School Completion and Dropout Among School-Aged Children and Youth. Det var en systematisk oversikt som ble publisert innenfor Campbell-nettverket i 2011. Den blir også sannsynligvis oppdatert senere, og som har inkludert ganske mange, faktisk over 150 studier om tiltak. Andre oversikter som kunne være interessert for dere er for eksempel den som Indicated Truancy Interventions, tiltak for å redusere skoleskulk. Og så er det andre tema som kunne være interessert for, særlig de som, som arbeider innenfor utdanning, The Effect of Teachers' Classroom Management Practices on Disruptive or Aggressive Student Behavior, or School-Based Programs to Reduce Bullying and Victimization, and Impact of After-School Programs on Student Outcomes. Det er også en systematisk oversikt som omhandler tiltak mot mobbing, faktisk. Og vi arbeider også med å formidle hovedbudskap i disse svære forskningsrapporter på norsk. Så hvis dere er interessert, er det bare å ta kontakt, så jeg kan eventuelt sende dere et brukervennlig user abstract på norsk, der vi på en måte har oversatt de sentrale funn og konklusjoner, og supplert med kontekstualisert informasjon som er interessant for dere i Norge. Den første systematiske oversikten om frafall, dropout prevention and intervention, den oppsummerer altså internasjonal forskning om effekt av tiltak for å redusere frafall. Og det er, ja, de fleste studiene er faktisk fra USA, men det er også interessant, selv om de forholdene er andre enn de norske, kan det være interessant likevel. Så denne oversikten sammenligner effekt av ulike tiltak i forhold til metode, implementering og også karakteristika ved studenter. Og så den vurderer både forskning om mer generelle tiltak, og det var 152 studier som ble inkludert, men også tiltak spesielt rettet mot unge foreldrene, som er kanskje ikke så sentralt for norske forhold. Denne svære rapporten inkluderte tiltak som var skolebasert, knyttet til skolen eller knyttet til nærmiljøet. Og utfallsmål man, forfatterne var interessert i, det var selvfølgelig frafallsandelen gjennomføring eller tilstedeværelse nærvær for ungere
elever. Populasjonen var elever mellom 4 og 8 år, men gjennomsnittsalder av denne populasjonen var 15. Og denne oversikten inkluderte både studier med eksperimentell og kvasi-eksperimentell studiedesign. Og så har de oppsummert studier som fra 1985 og senere, og så blir det inkludert alle språk og alle publikasjonstyper. Det betyr at man også inkluderer studier som ikke blir publisert i vanlige vitenskapelige publikasjonskanaler, som er egentlig viktig å ta høyde for, fordi ofte de publiserte studiene de viser høyere effekt, mens upubliserte studiene viser ofte mindre effekt eller ikke signifikant effekt. Det kan også være grunnen fordi de ikke kommer inn i relevante tidsskrifter. Men det er likevel viktig for å ta høyde for disse hvis man vil beregne hvis man vil vite hvordan oppsummert kunnskap, hvordan effekten av denne oppsummerte kunnskapen globalt er. Disse studiene som blir inkludert i en systematisk oversikt, det var ulike typer tiltak, for eksempel skole- eller klassestrukturering, yrkesopplæring, supplerende akademiske tjenester, samfunnsnyttig arbeid, mentoring, rådgivning, altså tiltak som involverer voksne mentorer eller utdannede rådgivere for studenter. Alternative skoler eller spesialskoler, som skoler som tilbyr utdanning til elever med spesielle behov, som ikke kan møtes i vanlig skole. Noen av tiltak er kanskje mer relevant for dere enn andre. Kontrolltiltak, overvåkning og tilbud for å øke skoledeltakelse. Noen også med økonomiske insentiver. Studieforberedende tiltak, rådgivning om høyere utdanning. Og så var det store og brede tiltak som tilbyr flere enkelte. For eksempel studieforberedende yrkesrettede tiltak som kobler elever og deres familie til hensiktsmessig tilbud. Og at generelle tiltak for å styrke nettopp selvfølelse og holdninger. For å forhindre narkotikabruk. Case management. Tiltak som kobler elevene og deres familie til hensynsmessig tilbud og andre tiltak. Men vi ser faktisk, når vi ser på den globale effekten av alle de studiene, så ser vi globalt at studenter i tiltaksgrupper de hadde 8 prosentpoeng mindre sannsynlighet for å falle fra, sammenlignet med kontrollgruppen. Altså globalt kan vi si at tiltak mot frafall har en positiv effekt, men på veldig sånn, generelt nivå. Hvis vi ser litt på de ulike typer programmene og effekt, og hvis vi tolker denne grafikk, så ser dere at det bare er ett program, andre, som på en måte ikke viste signifikant effekt. Men i forhold til alle andre tiltakene vises at de har en effekt. Og det interessante er fordi det er overlapp, stor overlapp mellom de linjene. Da ser vi faktisk at ingen tiltak skiller seg særlig ut fordi de strekene overlapper. Ingen tiltak skiller seg særlig ut, så at alle tiltak på en måte hadde en effekt. Så ingen enkelt tiltak pekte seg faktisk ut som særlig bedre enn noen andre. Det er viktig å ta hensyn til. Det er ikke bare viktig å evidens, altså hvilken tiltak som virker. Det er like viktig, det er enda viktigere med implementering. Og tiltak som ikke blir godt implementert, de var mindre virkningsfulle. Og så er det også ganske viktig å ta høyde for selve konteksten. Og valg av en bestemt type tiltak er mindre viktig, at det foreligger også kapasitet og kompetanse til implementering. Så lokale behov, ressurser og tiltakskostnadene er viktige i beslutninger. Men det var interessant at for eksempel deltakernes demografiske sammensetning, det hadde lite å si for tiltakernes utfall.
Så resultatene viste til at det ikke nødvendig å skreddersy tiltak for utvalgte grupper, for eksempel spesielle tiltak i forhold til kjønn eller minoritetsbakgrunn. Men det er selvfølgelig begrensninger i generalisering av funnene til andre land enn USA. Altså, de fleste studiene som blir inkludert, de blir utført i USA, hvor det er også en større tradisjon for effektstudier. Og de fleste studenter kom fra familier med lav sosioøkonomisk status, og denne gruppen kan ikke nødvendigvis sammenlignes med den norske. Men likevel kan denne systematiske oversikten og de sentrale konklusjonene være noen som kan informere beslutningstakere i arbeid mot frafall. Så dere kan laste ned en brukervennlig abstract i Campbell Library, eller hvis dere henvender dere til meg, jeg kan vise til en kontekstualisert brukervennlig abstract på norsk, hvor jeg også på en måte knytter denne type forskning til norske forhold. Men jeg vil også gjerne vise til en annen systematisk oversikt som omhandler truancy interventions. Den oppsummerer også internasjonal forskning om effekt av programmet for å redusere skulk i skolen. Her var det kun 28 studier ble inkludert, men blant dem var det 5 randomiserte kontrollerte studier, 11 quasi-eksperimentestudier som på en måte sammenligner en intervensjonsgruppe med en kontrollgruppe. Og så var det i tillegg 12 studier med kun tiltaksgrupper med målinger før og etter. Men den er jo mer utsatt for skjevhet. Så var det også her, bortsett fra en studie fra Storbritannia, er det alle studier som var fra USA. Målgruppen var elever i barneskole, men det utgjorde kun 13%. Så andre, det blir også inkludert studiene med eldre elever. Men sammensett viste også den oversikten at tiltak for å øke skolenærvær for kronisk fraværende elevene har noen positiv effekt. Altså, tiltakene viste en økning i skolenærvær ved 4,69 dager i gjennomsnitt, det vil si en hel skoleuke. Men det var en stor variasjon i resultatene fra de enkelte studiene, som peker også ulike retninger. Så kan andre forhold i disse studiene muligens forklare en del av denne type variasjon, som ikke skyldes selve tiltaket. Men det var ingen forskjellig effekt mellom skolebaserte tiltak og kommunebaserte tiltak, og faktisk ingen sammenheng mellom tiltaksvarighet og virkning, som er også veldig spennende, fordi når vi ser på resultatene fra den første systematiske oversikten om tiltak for å redusere frafall, da var det faktisk slik at de fleste tiltakene de varte nyttig i en uke. Det vil si, vi kan ikke konkludere noen om effekt av tiltak som er kortere enn de som blir inkludert. Men her var det interessant at det var ingen sammenheng mellom tiltakets varighet og virkning. Men konklusjonen av forfatterne var også at det er behov for å utvikle mer effektive tiltak, spesielt for sårbare grupper og risikogrupper. Og flere studier med kontrollert gruppedesign, altså helst randomiserte kontrollerte studiene, slik at vi kan se om selve tiltak har faktisk en effekt. Ja, nå har jeg faktisk kommet nesten til slutt. Jeg vil gjerne vise til mer informasjon som dere kan finne innenfor The Campbell Collaboration i selve biblioteket. Og det er fint, dere bør ikke nøle med å ta kontakt. Så jeg viser gjerne til selve hjemmesiden, og så til hjemmesiden til vårt seksjon. Det dere kan abonnere både nyhetsbrev kort oppsummert, det vi informerer om nåværende prosjekter som foregår i vår seksjon, som også kunne være interessert i forhold til deres arbeid innenfor rus og forebygging,
Men også, dere kan også abonnere selve nyhetsbrev fra Kunnskapssenter globalt, hvor dere kan holde dere oppdatert om prosjektet også innenfor forebygging knyttet til narkotika og rus. Og så er det den engelske nyhetsbrev fra The Campbell Collaboration, hvor dere får oppdateringer om pågående og planlagte studiene om effekt av tiltak. I tilfelle dere har noen spørsmål, er det også mulig å... Vi har faktisk noen tid, så jeg kan også besvare noen spørsmål hvis det er behov. Nei? Ja, da vil jeg gjerne takke for oppmerksomhet og... Ja. Ja, det er viktig å ta høyde for at du kan ikke på en måte ta resultatene som baserer seg på amerikanske studier og direkte overføre det til norske forhold. Det er viktig å ta hensyn til lokale forhold. Det er også at du selv i Norge finnes forskjellige mellom ulike fylker, så det er hele tiden at man må ta høyde for den konteksten. Men meningen med en systematisk oversikt er å oppsummere internasjonal forskning. Og i tilfelle det finnes noen studier i Norge, hadde man jo også inkludert disse studiene. Jeg vil gjerne vise til en systematisk oversikt om tiltak mot mobbing, som faktisk inkluderer ganske mange norske studier. Så i tilfelle dere er interessert, kan jeg gjerne gi mer informasjon. Nå, altså det er faktisk, det var også veldig vanskelig, altså når jeg snakker om den globale, altså frafall blir jo definert på ulik vis, også i de enkelte studiene, men det er jo, altså, noen studier ser på, altså som ikke består, men som Anders Bakken viste, er det også flere som på en måte fullfører senere. Så det er egentlig ganske vanskelig å si noen om det eksakte tallet.